Pass samtidig hunden, at han ikke går på skjæret. Jeg likte ikke helt at han gikk seg på selv, da. Det er kjekt, så jeg ikke helt gikk seg på selv. Det er også en måte å skyte på når han kjekk seg. Altså, du holdt ord. Åja, hva har du vært og gane han? Jeg sa jeg skulle bogane i natt. Bogane? Ja. Har du hatt opp med iskanten? Ja. Ja, det var helt opp først en gang. Det var bare helt rolig. Det. Helt å komme til iskanten. Og så ga han gass. Ikke fader om hele tiden. Der da. Hjelte litt, nå er det iskjøs. Oi, helvete, oi! Kom med! Har du kleppen? Den her sitter gjeldelokket på. Og det er det. Må du legge den ned her, kan du? Legg den ned. Pass deg ikke av snøret her. Ikke gå bort i det. En mann med kleppen. Nå er du klar? Bare for å snudde han, sånn at han kommer opp i hullet. Det er god fint. Midt på, vet du, så færer den av båten. De neste får helge opp. Ja. Kan jeg spørre, Espen? Vent da. Ja, kanskje like greit. Ja. Ingen skyld, jo. Det er jævlig for han. Ikke sant. Han sliter nå. Der. Det er så fint. Ja, der har vi høyre. Nå tar den. Åh, fy faen! Det her, ufin fiskemetode. Ja, det er det. Faen! Det ble til gjedda, ser du det? Ja. Jeg holder den der, det er vel min? Jeg får jo. Det er pilkestikka. Knakk! Ja, knakk. Så jeg har stått og holdt i... Å, i første gang igjen også. Hei, hei. Jeg har vekt, Espen. Ja, har du? Ja. Ja. Hvordan Espen har vært hentet halvdelen? Ja. Han er sliten. Nå tror jeg det står noe fiskesnøret her. Det er fiskesnøret utover hele isen. Det er det, ja. Holdt på lenge? Ja, ikke hvor lenge holdt du på, Abbe? Vi har nå holdt på i 10 minutter kvarter, tenker jeg. Jeg hadde fått jobbe litt da, hvis jeg skulle holde pilkestikken selv, tror jeg. Jeg tipper at den er over 2. 2,4. 2,6. 2,6. Kanskje mer. Få spolen litt lenger opp. Han er jo borte i iskanten. Helvete, Geir. Du må lette den opp. 2,5. Lette den opp. Nei. 2,2. 2,5. 2,6. 2,6. Han har dypt i masse blod. Han har tappt i masse blod.